Jeg hater korona. Jeg hater hjemmekontor. Jeg koser meg egentlig med hjemmekontor generelt. Hjemmekontor er dritkjedelig, og jeg kjenner at jeg er helt støl i kroppen. Hver eneste bevegelse jeg gjør nå, lager knirkelyd. Så da må vi fikse opp i. I dag så tenkte vi at vi skulle trene litt, eller Martha tenkte at vi skulle trene litt. Jeg er veldig fornøyd med det. Så mange ting i verden som jeg heller vil bruke tiden min på enn å trene. Gleder meg til å trene, fordi jeg er veldig glad i å trene, da. Jeg hater å trene. For eksempel sitte og se på et brød bli til mugg. Det er jo viktig å bevege seg når man jobber på hjemmekontor. Og det er jo egentlig viktig å bevege seg uansett. Og jeg kjenner at det har jeg kanskje ikke vært så flink til. Shocker! Jeg er med. Jeg skal gjøre dette, og jeg er med, men jeg liker det ikke. Så både meg, Annika og Jonas skal gjøre Funkygine sin heimetrening. Jeg har ikke sett på denne videoen, men jeg har forstått det sånn at hun gjør ting, så skal vi gjøre det samme på en måte. Funky, Jørgine, make me sweat. Morsa du på meg? Så nå skal jeg ut og gjennomføre økt med 6 øvelser. Den jobbes gjennom store deler av kroppen, den krever ingen utstyr. Ikke nødvendigvis en nybegynnerøkt, men en økt som passer fint for deg som er vant til å trene ditt. Ikke en nybegynnerøkt! Oh my lordy lord! Oh. Men vi skal gjennomføre en fullkraftsøkt med 6 øvelser. Tar et utfallet steg bak, tilbake. Det er så ydmykende! Jeg skjønner ikke hva. Bak, fram, opp. 4, bak, fram. Opp, 5, bak, armene bak hodet, 25. Vi lener oss fremover med så lite som mulig knekk i knæna, tilbake igjen, det er hofta som skaper bevegelse, opp på hoppet, bak bein, igjen, ut med rumpa, tilbake, okay. Motsatt fot. Ned og bak, frem. Jeg lurer på hvordan Martha og Jonas gjør det her. Jeg blir ordentlig svett, da. Jeg fikk panikk. Dette her var min idé. Men nå føler jeg meg ganske lavt nede. Og, jeg har bare gjort en bevegelse. Jeg tror det er stemning også. Det er ikke bra nok stemning her. Sant? Hun er jo med hele gjengen sin, da er jo ikke jeg. Dette sliter jeg med. Å nei, jeg er ikke motivert til dette her. Trening er jo ikke greia mi. Hva har jeg gjort? Jeg gjør meg klar. Det ser ut som jeg egentlig bare gjør meg klar til å hoppe, i stedet for å faktisk gjøre. Jonas kommer til å gjøre dette så skikkelig! Veldig bra. Det er bra, da. What the hell? På ekte av, liksom. Nei, hva sa du nå? Finne matte, eller noe å ligge på i pausen? En madrass, kanskje? Jeg løfter helen opp mot himmelen, tilbake igjen til utgangsposisjon, og så løfter jeg ut til siden så høyt jeg kommer. Nå skal vi ned på alle fire! Rumpe! Ok. Stå på alle fire. Å faen, det her har jeg gjort før. Jeg vil prøve det her uten å se ut som jeg skal... Ikke se på meg. Det er så first price-utgave av liksom fungerende. Sånn skikkelig first price. Opp, tilbake. Tilbake. Hun sier at det kommer til å bli tomt. Jeg vet nok helt det. Da kommer det bare an på hvor mye innsats du legger inn, Funkygine.
Jeg føler at dette her ikke var så lurt. Maes! Nå er Funky i gang igjen. Det var liksom så deilig å bare ligge på denne madrassen. Bare ligger her og ser på litt, jeg. Ok, ny øvelse. Jeg kan hvis jeg vil. Jeg bare vil ikke. Ok, det var 40 repetisjoner. For lengst salto vil jeg se. Dere snakker for mye med folka rundt dere. Det distraherer meg for meg. Og det gjør meg mer ensom enn jeg trenger å være. Dere har mange som trener sammen, men jeg er helt alene på stuehullet mitt. Fucking skjerping, sa. Ok. Det er ikke alle som har en nydelig familie som de bor med. Bare vært. Nå gidder jeg ikke mer. Utrolig bra jobba. Takk for økta. Det var den treningsøkta. Så til det så trodde jeg at jeg skulle få det bra til. Men jeg fikk det ikke bra til. Det gikk så forbanna fort. Målet mitt var jo å komme igjennom dette her uten å bli sliten og uten å bli svett. Og jeg kan med hånda på hjertet si at jeg har aldri vært mer avslappet i hele mitt liv. Og jeg har ikke svettet en dråpe. Jeg tror at hvis jeg hadde hatt med meg noen, så hadde dette vært kjekt. Eller jeg hadde bare hatt noen på Skype. Jeg hadde ikke trengt å hatt noen og trent med. Jo, det er det jeg burde hatt. Dette er kjempelett, dette er kjempelett. Hele veien. Sånn matpakken her, og plutselig er det hard difficulty. Så jeg er egentlig veldig fornøyd med egen innsats. Sant skal jeg si at jeg er ikke fornøyd med egen innsats. Da er jeg ikke. Det var helt revet innsats. Det var helt grusom innsats. Jeg har aldri gjort noe så dårlig i hele mitt liv. Men! Jeg er veldig fornøyd at jeg faktisk gadda å ta på meg treningsdag, og faktisk beveger meg litt. Og jeg vet at trening gir langsiktige gevinster. Men jeg står for det at jeg vil heller leve kort og godt. Funkygin har lagt et veldig, veldig bra opplegg, men jeg leverte ikke. Jeg skal aldri gjøre dette igjen. Ikke på grunn av treningsvideoen, Funkygin. Hvis du ser dette, veldig bra treningsvideo. Det er ikke deg, det er meg. Skriv i kommentarfeltet om dere synes dette her var gøy, eller om dere synes det var helt revet. Og hvem som kanskje var... Nei, ikke se da. Ikke sånn hvem som var best. Vet ikke, det er kanskje ikke så mye mer å si egentlig, annet enn hjertelig takk for meg. Nå skal jeg gå og gjøre noe jeg synes er gøy. Nemlig strikke og drikke kaffe. Ha det!